Huset de på? Var det noen og 20? Tror jeg. Det var da brekken store går for lune ble brå. Det rev i bisa, vet du. Ja. Og i tida bønta lå og så. Alt ble i en fart på det løste fastberget. På en times tid var jeg helt forbi med tempen fra en gyldne tid. I flaggstånd stod og leien og viste brandmannskapet ved. Men så kom han Hans med guttene sine og spreta med. Ja, og det var da Mørla brann, vet du. Det var andre bare så jeg så det. Det var en tradisjon for folk og by og bord. Mørla brann og skape stagnasjon. Nervdivets gang og hindre veien fram for samtidig og laget jordbetran. Johannes vet og sa det henne går litt bra. Vi må nok andre forholdsregler sa. Vi setter av et fond mønnebrønn. Men så kommer han med spreda. Og som så hør og hør, vi redder noe som før mulig noe så hør. Du kommer i høyde, Johan. Ja, det kan jeg. Den er kanta. Ja, og denne var i 20-tallet, det vet du. Ja. Og da var du fullvakt igjen? Det måtte være 2-1-29, det var en brekke på vår brann. 2-1-29. Han gjorde det. Han var på hele nå. Jeg tror det var jeg som sånn den.